Heisan igjen, og velkommen til Opp med Dampen. Jan Arel heter jeg. I dag så tenkte jeg rett og slett vi skulle ta og pakke ut drippaboksen og smake litt på det som kom for juli måned. Litt sent ute, men det har stått og godgjort seg lenge nå. Vi tar og åpner. Ligger det litt beskyttelse på toppen. Og her har vi innholdet. Fem flasker. Det var en inhale som heter Yummy. Ikke smakt på ennå. Det er en Liquid France som heter Exotic. Vi har en South Coast Nipple Juice. Vi har en Farmers Joe Rabarbra Custard. Og siste flaskan, det er, skal vi se, hva står det her da? Sailor Sauce, Lost Love, er den siste flaskan. Drippa har jo begynt med 3 milligrams nikotininnhold i jusen sin, så den her maten bestilte jeg 3 milligrams nikotininnhold i flaskene. Og har med to sånne kupongark. Den ene for South Coast i 10%. Og så var det en 20% på Lost Love. Og så en Witchcraft også 10% på Witchcraft sine juicer du bestiller fra e-vapor. Så de tar vi vare på sammen med boksen. Jeg har gjort klart 5 drippere her. For å få testet ut de her juicene, så får vi se da. Tenkte vi skulle begynne med Inhale sin Yummy. Dette blir jo like spennende for meg som for dere. Kanskje dere får se jeg stryker med på direkten her, tenkte jeg skulle si. Så prøver vi den først. Inhale, yummy. Nå er det, har jeg ikke lest noen smaksbeskrivelser eller noen ting på forhånd. Så dette kan jo bli riktig spennende. Det er noen nøtter her i hvert fall. Usikker, men juicen var jo ikke verst. Nesten sånn en liten godterismak også, men litt ubestemmelig ennå. Det må nok dampes litt på den for å komme helt i mål, tror jeg. Det var i hvert fall Inhale Yummy. Neste jeg tenkte vi skulle prøve på
Hva er den neste store flasken? Exotic. Den lukter frukt. Vi tar og gjør et forsøk med den også. Beklager at det blir litt dauti mellom meg mens jeg juser opp, men det får vi prøve å leve litt med. Skal vi se da. Den var ikke så søt som den forrige i hvert fall. Den her var, som jeg sa, mer fruktaktig og veldig direkte fruktaktig. Med litt eksotiske frukter. Det er nok mer enn bare én her. Den her var veldig annerledes enn den første. Som sagt, ikke søt. Fruktig, sydlandske frukter, eller eksotiske frukter. Den er veldig god til å være fruktjuice, faktisk. Da tenkte jeg vi skulle dra til kysten. Prøve den som heter South Coast Nipple Juice. Lukter litt vanilje. Litt custard av hvordan den her vil være. Skal vi se. South Coast Nipple Juice, altså. Ikke direkte custard heller, men det er vaniljesmak her. Savner på en måte litt dybden i custarden. Men det er noe vanilje i hvert fall. Ikke så veldig mye smak, i hvert fall ikke på denne her. Det er forresten en big dripper. Også en dripper med tank på. Jeg kjenner på den her i hvert fall bare vaniljesmaken. Litt kjedelig, litt tam, spør du meg. Litt vaniljeisaktig, kanskje. En mye svakere versjon av The Milkman. Om noen har smakt den. Kunne kanskje minne meg om sånn i farta. En svak versjon av The Milkman, i hvert fall på den dripperen her. Da går vi over til landbruket. Farmer Joe's Rabarbra Custard. Det kan jo bli spennende. Smakte en Rabarbra Custard tidligere som jeg ikke likte. Skal vi se på denne også. Ja. Det lukter rabarbra. Åh, det lukter rabarbra nå, merker jeg. Dette kan jo bli spennende. Da er det Farmer Joe's rabarbra custard. Kjenner rabarbraen her, og mye custard, tjukk, fyldig custard. Nå er jeg ikke glad i denne selve rabarbrasmaken, så det her blir nok ikke noe kjempejus for min del, men for de som liker rabarbra smak på jusen, så kan nok denne være veldig godt. Men som sagt,
Rabarbra er ingen favorittsmak hos meg som sådan. Da tenkte jeg vi skulle prøve det. Den siste. Lost Love, her jeg spart til slutt. Ja, det var Lost Love vi skulle smake på. Her også er det noe custard-aktig. Men det er noe mer her. Vi tar fram internett, så ser vi om vi finner noen smaksbeskrivelser. Kommer tilbake om et lite øyeblikk. Da skal vi ta en kjapp gjennomgang også, som jeg fant noen smaksprofiler på hjemmesidene til de ulike merkene. På Lost Love så står det følgende. Søt og delikat krem for å understøtte de mest flotte tropikale frukter med sukker, karamell og søte krydder, beskrivelsen av Lost Love. På Farmer's Joe, den var jo ganske enkel og grei, det er rabarbra og custard. Når det gjaldt nipple juice, så står det følgende om den. En balansert kremete, eller balansert kremete jordbær. Ikke at jeg kunne kjenne noe mye jordbærsmak her. Det står at det her er en juice som forandrer seg voldsomt, avhengig av hva du damper på. Har du en koil på rundt 1-1,4 ohm, så får du fram en veldig flott kremete jordbær. Med jordbæren på topp. På rundt 1,5-1,8. Så får du enda mer kremete, og så får du fram kremen enda mer. Mens om du damper den på en sub-ohm tank eller dripper, så får du fram det fulle potensialet i denne jusen. Med en eksplosjon av ulike smaker, både jordbær og denne kremen. Den franske som vi var inne på, Liquid France Exotic, den har fruktene ananas, pasjonsfrukt, banan og mango. Og da er det vel pasjonsfrukta som jeg, og ananasen kanskje, som jeg synes kom fram sterkest i den, uten tvil. Den første, Inhale Jummy, finner jeg ingen beskrivelse på enda, fordi at den er såpass ny, så den var det ingen beskrivelse på. Men som sagt, jeg smakte nøtter, og noe søtt godteri, uten at jeg helt klarer å plassere hva slags godteri, men nøtter i hvert fall. Det var det jeg hadde i dryppeboksen min. Så får dere bare kose dere videre, og opp med dampen, folkens. Hei da!